syns synd på de som ligger og steiker I sola på Mallorca nå. Kjenner du den friske lufta? Se der da. Masse kvar. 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 Det blir bra det her. Det her. Hele plassen for oss selv. Hva skal jeg ta? Du kan ta denne. Sånn. Det telt. Teltstengene I hvert fall. Det voldsomt mange teltstenger. Skal det være så mange teltstenger, eller? Eller det sånn ekstra? Nei, forsiktig. Forsiktig. Hvis du tar den enden her. Jeg må slutte å spydde meg. Jeg hjelper mamma å legge det ut. Ja, hvordan, hvilken, altså, jeg tenker at det fint å ha åpninger mot. Du, Kim, gi deg. Sitt. Kim. Bjørn, jeg kan ikke være så snill da. Ja, Kim, kom da. Ok, Maja. Jeg vet ikke hvilken vei det skal være. Ja. Ok. Det ikke gi opp, da. Oi, der begynner det å brenne. Da setter du der. Jeg finner ikke den der bruksanvisningen, Bjørnar. Hva sa du? Bruksanvisningen. Nei, den... Den lå her. Der oppe. Nei, den ligger oppe I den der store posen der. Nei! Au. Hva det? Det bruksanvisningen. Kan det jo bli en morsom utfordring her, da? Ja, det Maja, skal ikke bli med å hjelpe deg litt, da? Det nesten som et puslespill. Sånn, så vil vi si... Seriøst? Ikke kødd, det ikke 4G her? Nei, det kanskje ikke... Nei, det ikke kanskje... Det ikke 4G akkurat her. Hvordan skal jeg få opp med snaps, da? Skal ikke jeg få et sosialt liv nå, heller? Ja, men kanskje vi kan bare legge fra oss telefonen, da, sånn at vi kan bare være litt sammen? Vi kunne vært på fucking Mallorca nå! Maja, pass på språket ditt. Gjør den her sjekken med kortet. Faen, så jævla kukkpult og horefitte! Nei. Maja, kom tilbake da. Vi skal jo kose oss. Hårefitte! Det ikke bedre å begynne med ytterteltet? Ja vel? Ja. Det den her, da? Ja. Nå var det vel opp ned, eller? Jeg glimrer en arbeidsvurdering, Solveig. Jeg kan gjøre jobben, så kan du stå og kommentere hvor dårlig jeg gjør den. Ja. Jeg får mobilen. Nei, ikke nå. Au! Har du sluttet å snakke nå, eller? Modent. Du jo forbilledlig når det gjelder modenhet. Sånn. Vær så god. Ja.
var jo kanskje ikke så lett det der. Hæ? Spesielt når du blåser opp hvert. Var ikke så lett det. Hvor skal du? Skal på do. Får jeg lov til det, eller? Sånn, sånn. Ikke. Du sikker på det? Du flink, da. Sorry for resten. Ja. Mm. Ja. Ja. Okay. Oi. Wow. Det er bare smart å få satt opp de her, for det litt mye vind. Den det svarte her skal du kunne regulere på lengden. Så, du kan bare ta den, du. Så, ja, og så skal jeg feste den her. Ja. Kan du ta festen, så du bare duer litt på andre siden her også, i de hentene. Her og... Ja. Ja. Når du fester de der bardunene der. Ja. Må du passe på at de ikke blir for stramme, for at da kan det bli sånn understrains i materialet. Det blir sånn krøll. Understrains. Du var ikke på do, du. Hæ? Var du holdt på med ute i skreven der, egentlig? Har du googlet bruksanvisningen? Herregud, da, Bjørn, her. Da? Nei. Jo. Ja, men hvordan skulle vi ellers ha fått opp dette teltet her, da. Ja, så nå går du rundt her og lurer meg, og i tillegg så tar du imot unnskyldningen min? Du har kanskje litt større ting å be om unnskyldningen for, da, Bjørnar. Ja, vil jeg gå hvertfall rundt her og ljuger deg rett opp i trynet? Ja, altså, jeg ljuger! Og det liksom problemet i familien her, eller? Kan du slutte å stirre? Ja. Æsj, lille pervo, nei. Kan du... Hvis du sier noe til mamma eller pappa, så dreper jeg deg. Neffa? Nei. Mamma!
Kim. Har du noe røyk, eller? Har du tatt med deg røyk på tur? Nei. Jeg trodde du hadde sluttet, jeg. Du bare ljuger og ljuger og ljuger, din jævla kukk! Mamma! Mamma er bare litt irritert på pappa akkurat nå. Akkurat nå? Du er alltid sur. Kan du ikke minst være litt blid når du skal tynge oss med på det her? Jeg? Ja, tror du ikke jeg skjønner at det du som har funnet på det her? Hva? Pappa hadde aldri funnet på så drittkjedelig, helt til seg selv. Se det, pappa. Ja, det var faktisk du som hadde ideen om å dra på telttur, Solveig. Og hvorfor det, Bjørnar? Hvorfor vi på telttur og ikke på Mallorca? Du husker kanskje ikke det? Ja, sånn går det når du fucker av bjernen din på den måten! Så jeg aner ikke hva hun snakker om, Solveig. Jeg tror faktisk du bare skal roe deg litt ned. Jeg. Puste litt. Pust inn. Pust ut. Ta deg buksa. Ta deg buksa! Herregud, nå har det klikket for deg, eller? Ja, du jo så jævlig glad i å kle av deg i offentligheten! Ta den ned, jeg sa her! Ta helt av. Ja, jeg holder på. Hva? Ja. Hva det der? Har du seriøst på den fotlenke? Pappa har gjort noe dumt. Pappa har gjort noe idiotisk, tenker jeg at vi sier. Ja, det var, jeg må bare si at, ja, det var et veddemål. Jeg var ikke helt klar i toppen da det skjedde. Pappa har tatt narkotika, løpt naken nedover Karl Johan og bæsja foran slottet. Seriøst, pappa? Det derfor vi ikke har dratt til Mallorca? Delvis, ja. Delvis. Eller ja, ja. Jeg kan ikke reise utlands når man har på seg fotlenke. Da må jeg være innenfor Akershus fylke. Jeg vil også bæsje utenfor slottet. Ja. Kom her. Shit. Oi, oi, oi. Solveig. Fuck telttur.